Da, i oppgave B, så skal vi bruke den såkalte Lagrange-metoden, som er pensum, for å finne de optimale verdiene X-stjerne og Y-stjerne, altså hvor masse bensin vi skal forbruke, og hvor mange pølsemiljøer vi skal kjøpe. Og vi skal da vise dem, vise at disse optimale verdiene er gitt ved 1/3 M delt på P, prisen til bensin, mens pølsemenyer er da 2/3 av budsjettet delt på prisen til en pølsemeny. Og legg merke til at vi får en to-faktor her i pølsemenyer, fordi at nytten kanskje var opphøyd i A-en her for pølsemenyer kontra bensin. Så når vi skal benytte oss av Lagrange-metoden, så er det første vi skal gjøre er å lage Lagrange-funksjonen. Så Lagrange-funksjonen, den sier hva for noe? Jo, den er skrevet sånn som dette her, Lxy, som er da målfunksjonen vår, u av xy, minus en eller annen lambda, som også er en slags parameter her. Og så skal vi da gange den med føringen vår gxy. Og føringen vår, det er denne her. Den kalles gxy. Så vi kan tenke oss at hvis vi nå setter inn her, da, så får vi 2xy-an minus lambda, og så kommer føringen, som er da px gange x minus, pluss py gange y minus m. Hvorfor minus m? Jo, fordi at vi antar at gx er lik 0 i en Lagrange-formulering, så da må vi sette m over dit, slik at vi får da px gange x pluss py gange y minus m, må da være lik 0. Så det er da Lagrange-formulering. Så den g-en der representerer jo da føringen. Og legg merke til at m her er jo en øvre grense. Så hvis nå vi velger x og y så stor at m blir for liten, så får vi et positivt ledd her. Da blir dette positivt. Og da vil den lambdaen der, den vil da kunne representere en pris for overskridelsen, som vi da trekker ifra målfunksjonen, så vi trekker ifra u-en. Så dette her kan ses på som et straffeledd for å overgå budsjettet vårt. Ok, så det var bare litt intuisjon. Så da finner vi mulige kandidater, kaller vi det. Kaller gjerne det for stasjonære punkt. Finnes ved å derivere L, finne de partielldereverte av Lagrange-funksjonen. Så vi skal tenke oss at hvis vi skal finne et optimum her, så skal det være flatt akkurat der vi er på optimum. Og det er da 360 grader. Og da husker vi at for at det skal være flatt 360 grader på det punktet vi står i, husk at dette her er tredimensjonalt, så må de to partielldereverte i x-retning og y-retning være null. Så vi kan si her at del L, del x, må være lik null. Det er krav 1. Del L, del y, må være lik null. Det er krav 2. Og krav 3, det er budsjettføringen. Så det er da g av x, y må være lik 0. Sånn. Og dette her er da krav som gir de mulige kandidatene. Ok. Kalles gjerne for stasjonære punkter. Så det neste vi må nå gjøre er å finne de deriverte. Så vi begynner med å finne punkt 1, del L,
del x er da lik del del x av 2xy-ene satt inn bare for l, sånn som det her, minus, og lambdaen kan jo da gå utenfor, del del x av p av x ganger x pluss p av y ganger y minus m, sånn. Den første derivasjonen, det blir bare, da forsvinner x-en når du deriver x, så det blir da 2y i annen minus lambda, og hva skal lambda ganges med her? Jo, når vi deriverer, husk at den x-en i p-en her, det er bare en del av navnet til p. Vi har en liten indikator på prisen for å representere at dette er prisen til bensin. Så den x-en som har noe å si her, det er den der. Og den forsvinner, så der får vi bare p av x. Py ganger y, det forsvinner når du deriverer med hensyn på x, så det blir da pluss 0. Og konstanten m som i budsjettet blir også 0 når du deriverer. Så her får vi 2y i annen minus lambda px. Og det skal være, ja, det var den. Nummer 2. Da tar vi del del y av del del y av 2xy-en, akkurat samme funksjon, bare vi deriverer med hensyn på y i stedet for x. Så p av x ganger x pluss p av y ganger y minus m, sånn. Når vi deriverer 2xy-en, så får vi da ned to tall, så blir det 2 ganger 2, det blir 4xy. Trekker fra 1 i eksponenten, så får vi y første, som bør være y. Minus lambda, px ganger x, derivert med hensyn på y, det er 0, pluss py, og igjen så er y-en i p-en, det er bare en del av p sitt navn, så det er den y-en her vi skal derivere, og det blir 1, så det blir pluss py, minus 0, for m er en konstant. Så da får vi 4xy minus lambda py. Og nå ser vi disse to kravene her. Krav 1 og 2 er jo det at disse her skal være 0. Da har vi at del x skal være 0. Setter vi inn for del da, det er den der. Det er da 2y i annen minus lambda px skal være 0. Og så har vi del l del y skal være 0. Og da har vi den der, og det er da 4xy minus lambda py. Og den skal også være 0. Så vi har to ligninger her, men vi har tre ukjente. Og derfor så trenger vi også den tredje ligningen her nede til venstre for å beskrive alle de tre, finne alle de tre ukjente. Det første strategien her nå er å prøve å fjerne lambdaen fra disse to ligningene her. Så det vi kan gjøre nå er at vi kan sette lambda px over dit. Så da får vi 2y annen er lik lambda ganger px. Nå kan jeg dele på px, og da får jeg 2y annen delt på px, det er da lik lambda. Så da fikk jeg et uttrykk for lambda, som er prinsippet straffekostnaden. Det kalles gjerne for en skyggepris. Her får vi samme beregninger, 4xy, sett den over, så får vi da lambda py her, dele på py, så får vi 4xy, dele på py, er lik lambda. Og det vi vet er at lambda må være lik lambda. Så nå kan vi sette den lik den. Så da får vi 2y annen delt på px skal da være lik 4xy ganger py. Og nå kan jeg stryke en y, ser dere. Vi kan stryke en y med en y der. Så da får jeg 2y delt på px er lik 4y delt på py. Sånn. Ikke y, men x her. Så her kan jeg da uttrykke den ene som funksjon av den andre.
I gange med px delt på 2 så får jeg at y er lik hva for noe? Jo, gange med px, da blir det px delt på py da. 2 der går mot 2 av den, så vi får 2x her oppe. Så vi får da 2x. Sånn. Så y er lik px delt på py ganger 2x. Så konklusjon. Så langt. Så har vi funnet da en sammenheng mellom, mellom y og x. Så y er da lik prisen, og det var da px delt på py. Gange 2x. Yes. Nå har jeg i prinsippet brukt disse to føringene her, nummer 1 og 2. Så for å finne hva x og y skal være, så må vi bruke den siste føringen her. Vi har nå ligning 3, som er budsjettligningen. Den har px gange x pluss py gange y skal være lik m. Vi hadde egentlig skrevet som minus m er lik 0. Sett inn for y nå da, så får vi px gange x pluss py gange hva for noe? Jo, px delt på py gange 2x minus m er lik 0. Nå ser du at py deles på py, så vi sitter igjen med, kan for så vidt sette m over igjen, det var bare lurt, så vi sitter igjen med følgende ting, px gange x pluss 2px gange x, satt over m, så blir det m. Her ser du at dette ledd og dette ledd er like, så her får vi 3px gange x er lik m. Så x er da ved å dele på 3px, så får vi da m delt på 3px. Og det var det vi skulle vise her. Når vi skal finne y, så kan vi bruke denne ligningen her for å finne ut hva optimal y skal være. Så nå har vi funnet optimal y. Stjerne gir nå at y-stjerne er da lik px delt på py gange 2 gange x-stjerne, sant? Satt inn akkurat den spesifikke x-en som vi har funnet. Da får vi px delt på 3. Nei, px delt på py så gange 2, og så gange x-stjerne. Og x-stjerne er m 3px, så nå var det så på den her. Ser vi at px der går mot px der, så vi sitter igjen med 2 delt på 3, m delt på py. Og dette var det vi skulle vise i oppgave B.